Klokka er 12, og dere har ikke mye tid. For å kunne våkne igjen, må Billy ha medisin innen 6 timer. Men... Ikke noe, men. Bare kom dere av sted. Bring meg flaska med gledestårer før klokka slår 6! Kjære vene, for en start på et eventyr. Vi bør vel ta det helt fra begynnelsen, syns du ikke? Er du klar for eventyr om en jente og en gutt? Og vi skal sammen synge oha. Er du klar for fantasi, eller er det virkelighet? Ja, vi skal avslutte.